Etter over 50 år nede I det avarerte skipet El Manjanas har kubanerne Carlos, Diego og Madoni endelig blitt reddet opp til overflaten. Under stor dramatikk klarte mannskapet på bilfergen MF Svelo å få kubanerne levende opp fra vraket. Når de I tillegg klarte å få opp skattekisten, ser det nå ut som om fergemannskapets plan med å kjøpe fergen skal lykkes. Men de har fått store problemer. Oppe I fergen har den desperate motorsyklisten tatt kommandoen. Han har stjålet skatten og låst alle ned I maskinrommet. Han desperat og truer med å sprenge fergen I luften. Skatten befinner seg nå oppe I salongen, etter at Trond og Roger I går prøvde et siste forsøk på å stikke av med nøkkelen. Bensindunken. Hva dunk? Bensindunken. Og den dunken. Den på. Dynamitten. Den I midten. Dynamitten. Og dynamitten. Luktar du gull, far? Sett dekken her inn. Det bare 5 minutter til at fristen for å gi bud på ferga går ut. Jeg stikker og ringer. Jeg bruker telefonen opp på broa. Ja, jeg mener det. Jeg håper vi at fergesjefen hjem. Ja, han pleier nå aldri å være på kontoret sitt. Flyen. Ja, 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 ja. Venke, venke, venke. Åja, nå synes jeg... Hvordan kommer du? Nå kommer du! Folkens! Fergeskipen godtok budet, så nå det bare å betale før klokka 12 I morgen, så ferga våre! Can't feel your mess.
surna over datorn. Spes ut med ägg och fimele. Natron ger den rätta smaken. Så har du en rör utav mele. Fortsätt och rör, det ska svälla. Ta i socker som i karamella. Bakepulver kan vara bom och ej fälla. Häns och främligt smör och socker som ska smöras på till slut. Varm upp, steka pannan och stek i mig. Trunda. Du har det i morgon. Jag har nycklarna till dig. Nej, jag har inte nycklarna till dig. Jag har nycklarna ner i väskan. Jag har en flokaj igår. Kom igen! Ge mig bräckjärnen bak i Berta i kassan. Det står inne i skåpen där nu. Mat, det krangler på hanta. Ja. Kom igen nu, varsågod. Ska vi se vad det finns i den här pössen. Kom igen! Okej, nu. Ett tångrepp!